Jeg har smørt til Thomas I Jarlsberg 94-95, to år siste året med skiforbundet, så nå jeg ansvar også for Thomas, som prøver å komme tilbake igjen. Så her skiet til Thomas, som står hos meg. 60 år gamle Stein Erik Olsen har allerede rukket å være pensjonist I 3 år. Nå bruker han all sin tid på å smøre ski for et profesjonelt langrennslag. Det en hobby han har hatt I mange år. Hvor deilig det å kunne bruke all sin tid på hobbyen sin? Det egentlig ganske herlig. Så vi ganske privilegierte, så får du å gjøre noe annet når du 57. Men det viktig at du har noe å gjøre, ellers det bedre å være igjen hvis du ikke har noen positive aktiviteter. Fordi å bare sette seg ned, du ikke sunt.